Hei, mitt navn er Morten Løvstrøm Erlin. Jeg er 18 år, og jeg kommer fra Siggerud. Jeg er freeskier ved NTG Lillehammer. Den prestasjonen jeg er mest fornøyd med så langt, er nok førsteplassen i Kongsberg. Dette var en Big Air-konkurranse som ble kalt Badass of the Year. Forbildet for meg har alltid vært Andreas Håtveit. Jeg regner med at det er fordi at det var den første skikjøreren jeg hørte om. Og jeg har alltid likt hvordan han står på ski. Min heiagjeng består av venner og familie. Men den viktigste delen er nok gruppen Jedi Crew. Der er vi tre karer som står sammen på ski. Og vi alle presser hverandre og heier på hverandre. Mitt store mål er at jeg kan leve av å kun stå på ski.